President, det er alltid farlig når debatter har pågått lenge og folk begynner å bli trøtte og bidra til å ta mer. Men jeg må jo si at når jeg har hørt på et par av innleggene utover i denne interpellasjonsdebatten, så har jeg lyst til å understreke en ting, at den interpellasjonen som er tatt opp i et mye større perspektiv enn perspektivet bare på situasjonen på Bærum, på sykehuset i Asker og Bærum. Det andre som er viktig, er at det er selvfølgelig sånn som Kjersti Toppe sier, at det var mye greiere før. Selv var mye greiere før vi hadde pasientrettigheter. Den forrige regjeringen innførte disse pasientrettighetene fordi det var en bidrag til å gjøre noe mer styringsmessig på kvalitet og på rettighetssiden for å balansere spørsmålene knyttet til den økonomiske styringen. Høyre hadde vært for dette og foreslått det sammen med flere andre borgerlige partier gjentatte ganger under tidligere Arbeiderparti-regjeringer, men hadde altså da fått de nedstemt hver gang. Så innførte vi pasientrettighetene fordi det skulle balansere. Det skulle skape åpenhet, det skulle skape en annen beslutningsinformasjon, sånn at de som satt og styrte ikke bare skulle se seg blind på økonomien. Og det er viktig å huske at nettopp når du lager økonomiske styringsmodeller, så må det balanseres mot pasientrettighetene. Det var ikke sånn at det var bedre før. Køene var lengre, problemene var større, og pasientrettighetene har bidratt til å synliggjøre noen utfordringer. Men når jeg tok ordet, så var det blant annet fordi jeg er litt forbauset over at ikke flere enn interpellanten og et par andre partier på borgerlig side oppfatter det som et problem. Den enorme variasjonen i bruken av de pasientrettighetene man har, og at det kan ha et økonomisk insentiv bak seg. Og da er det altså ikke riktig som den forrige taleren sa, at det var mange sånne rapporter under den forrige regjeringen. Det må du dokumentere for meg, for dette var det faktisk ikke. Og det har bare å gjøre med så enkelt at pasientrettighetene trådde i kraft et stykke ut i den forrige regjeringsperioden. Men man må sjekke tingene før man sier det fra Stortingets talerstol, synes jeg er et minste minimum av krav i forhold til en sånn type debatt. Men den er altså blitt påpekt, og den er blitt snakket om, og det er blitt stilt spørsmål overfor den nåværende rød-grønne regjeringen om hvorfor disse forskjellene er så store, og hvordan det kan ha seg at de økonomiske insentivene av både Helsetilsynet og av Riksrevisjonen gjøres til en hovedforklaring på hvorfor folk ikke får pasientrettighetene i de undersøkelsene de gjør. Og da er det altså kommet nye ventelister og statistikk i dag. Og jeg har veldig lyst til å få et klart svar fra statsråden på én ting. For jeg tror at hvis ikke man oppfatter det som et problem, så har vi funnet løsningen på det meste i helsevesenet. Da bør vi bare reise til Nord-Norge. For i Nord-Norge har de utrolig mye færre alvorlig syke enn i resten av landet. Den viser altså i 3. tertial 2009, så er det bare 48% av pasientene innen Helse Nord som fikk prioritet, mens det var 80% av trønderne som fikk det. Sånne store forskjeller har ikke en sykdomsbildeforklaring. Sånne store forskjeller har med noe annet å gjøre, og jeg mener det er vår jobb å finne ut hva det er. Det kan være blant annet økonomiske grunner til det, og det er det som også tilsynsorganene har sagt tidligere. Og da er det mer avansert enn at man har ryddet og flyttet på enkeltdatoer, men da er det spørsmål om hva gjør man styringsmessig, og hva har regjeringen gjort styringsmessig i forhold til dette, siden Helsetilsynet påpekte det, siden Stortinget behandlet Riksrevisjonen, og siden Bjarne Håkon Hansen svarte Stortinget. Det er ingen grunn til å tro at det gjør at folk ikke får de pasientrettighetene de har rett på. Jeg mener det er god grunn til å tro at folk ikke får de pasientrettighetene de har rett på. Det er mulig at noen trøndere får for mange rettigheter, men det er jommen sant og åpenbart at i 3. tertial så er det en del folk i Nord-Norge som skulle hatt rettigheter, som ikke har fått det. For så stor forskjell er det ingen naturlig sykdomsbildegrunn til det. Hvis det er det, president, så kan vi avvikle samhandlingsreformen og alt annet, for da er løsningen å se på hva skjer i Nord-Norge når folk er så mye mindre alvorlig sykt der enn andre steder.